Jeg har noen spørsmål her, men nå kan dere få brillere. Har vi en mikrofon? Tror jeg kanskje at vi... Der, ja. Khalid har mikrofon. Opp med hånda. Jeg har litt sånn lys i trynet, så jeg... Det noen innspill til de to som har holdt innlegg nå? Kom opp du også, Jon Katz og så. Nei? Alt for tidlig, dere må ha mer kaffe I dere. Ja. Du, kan ikke jeg bare spørre direkte, hva tror du skjer nå når du sa at Microsoft hadde kjøpt Minecraft? Hva skjer da med det? Skjer det da det som skjer I, jeg håper å si, på andre felt, så da forsvinner jo liksom eksklusiviteten og undergrunnsfølelsen når vi har kjøpt opp av storkapitalen, eller kommer sånne som deg til å fortsette å spille der? Jeg tror at Minecraft allerede, altså det var et undergrunnsfenomen før, men nå det ikke det lenger, så alle som allerede spiller Minecraft veldig klar over at det et mainstream-spill som mange spiller. Samtidig så... Man pleier alltid å bli litt skremt når store selskaper kjøper opp mindre selskaper I spillindustrien, for det hender at de legger ned selskapene etter noen år, eller at de gjør ting med spillene som de tror skal være, skape profit, men som ikke gjør spillene noe bedre. Så hva Microsoft ønsker å gjøre med Minecraft, det ikke helt godt å si, og hva det kommer til å ha å si for spillet. Men jeg tror hvis Microsoft smarte, så skjønner de at Minecraft ble helt gigantisk, helt på egen hånd, så de trenger ikke endre så mye. Så hvis de har lært av sine tidligere feil, så lar de Minecraft bare være som det og det vil fortsette å vokse. Du enig av hans analyse av at det å være sosiale og dele selve spillopplevelsen på forskjellige plattformer og forskjellige måter noe av det viktigste som skjer I dag? Ja, absolutt. Spesielt blant unge så det å kunne uttrykke seg selv gjennom spill ekstremt viktig. Enten du streamer via Twitch og har noen, en håndfull followers der som følger deg og kommenterer, eller det å skape YouTube-videoer, det å ta opp og klippe og lage som situasjonskomedier eller sketsjer eller alt mulig I spill. Det har blitt stort, det har blitt en måte å uttrykke seg på. Det fine med internett at du kan nå veldig, veldig mange hvis du lager noe kult. Så alle har muligheten. Torge Waterhouse, mikrofon. Du har den der, ja. Flott, da det deg først. Ja, så fint. Si hvem du Mikael Lundet, spilljournalist og masterstudent. Jeg lurte på, Jon Cato, du snakket om at spill per definisjon noe du deltar aktivt I. Mens du, Adrian, snakker om at det mer og mer noe som folk ser på og tilskuer til. Har dere tanker om, om den dynamikken, hva som skjer med spill som kulturform når den går fra å være grunnleggende deltagende til å være mer og mer en tilskuer, eller noe folk bruker like mye tid på å se på som å delta på? Ja, altså, når jeg snakker om at spill der på... Ja. Når jeg snakker om at spill blir e-sporter, og folk blir skal si, passive mottakere av e-sport og spill, og man ser på det gjennom YouTube og sånne ting, så jo, det ikke en overgang fra det aktive toveis kommunikasjonsbaserte spillmediet til noe enveisbasert. Det mer det at spillmediet blir bare mer mangfoldig. Man finner uttrykk og måter å presentere innhold på fra andre medier og låne derfra. Og det mer det at det vokser enn at det endrer seg. Sånn heter det. Det jo to, altså det to forskjellige opplevelser. Hvis du skal oppleve et spill, så må du nesten spille det selv, men hvis du ser på noen som spiller på Twitch, hvis du følger noen som spiller Hearthstone eller eller noe annet, eller se på YouTube-videoer der de har laget, regissert et skuespill I Minecraft og sånne ting, så du mer en konsument av sport, eller e-sport, eller regisserte. Det blir som å se på et TV-program, men du bruker spillmediet som et fundament for å lage nye opplevelser I en annen kontekst. Så jeg mener jo fortsatt at en spillopplevelse, det mellom spilleren og spillet. Mens det her blir en del av en større kultur rundt spillene.
Torgeir Våtrås, IKT Norge. Dere har snakket litt om læringspotensialet, og så har dere snakket mye om kultur, kultur mellom spillere, altså interaksjonen, det å bygge sammen, ha en positiv kraft og så videre. Tror dere den kraften og den samhørigheten og det å gå foran følelsen blant spillerne kan overleve spillets reise inn i skolen som pedagogisk verktøy og spillets reise inn i helsevesenet som, som et virkemiddel i helsevesenet? Stort spørsmål. Ja, vi ser at det mer og mer på vei inn i skole- og helsevesen. Da det nye sykehuset i Kalnes blir bygget, så har jeg sett at noen gamle Funcom-veteraner har vært der og presentert sykehuset for de ansatte gjennom en simulering av sykehuset, som det kommer til å se ut. Slik at man bruker det mer i opplæring og slike ting. Det skjer mer og mer. Og der lærere, jeg vikarlærer selv for ungdomsskolen, og det flere og flere lærere som bruker spill som en som en lærer, ikke sånn at han setter på spill og så stikker, men at man skaper opplevelser sammen i for eksempel Minecraft og lignende spill eller historiebaserte spill som Valiant Hearts, som veldig kan være lærerike hvis du skaper de riktige rammene. Så det tror jeg bare det bare blir mer og mer av. Ja, det blir helt klart mer av det. Altså, hvis du skal bli pilot, så må du jo sitte i en simulator i mange timer og fly før du får lov til å fly. Du kan ikke sitte og se på en video av en som flyr et fly og tro at du lærer deg de grunnleggende flyferdighetene. Og det her jo overførbart til veldig mange andre yrker. Og spesielt, altså nå det jo ny teknologi på gang, som for eksempel Oculus Rift, som sånn virtual reality-briller, som spillbransjen veldig opptatt av det, men jeg tror at det har jo et mye mer større potensial utenfor spillbransjen, for eksempel i byggebransjen, i turistbransjen. Du kan hotellbransjen, du kan besøke hotellet ditt for det vel om du vil bukke deg inn der og gå inn på rommet og sjekke ut restauranten og alt nærliggende område og alt mulig sånne ting. Det et gigapotensial, og det masse sånn crossover muligheter, og essensen jo at igjen at du deltager i en spillopplevelse, og hvis du deltager i noe du skal bli undervist i, så blir du en aktiv del av det du skal lære, i stedet for å bare sitte og motta. Jeg har der, og så har jeg siste fra deg etterpå. Jeg heter Trond Aspeland, jeg betjener hjelpelinjen for spillavhengighet. Et spørsmål til dere begge. Når dere sitter og skriver anmeldelser av ulike spill, i hvilken grad tar dere stilling til om spillene vanedannende, altså potensielt sårbar for overforbruk? Og det andre, i hvilken grad tar dere stilling til om man skal henvende seg til foreldre som skal være sammen med spillende barn, for slik at foreldrene får kompetanse på spillet? Altså, jeg anbefaler alltid foreldre å engasjere seg i spillene om barn spiller, akkurat som de drar på fotballtreninger og fotballkampene og skiskolen og alt det andre. Gidder de å engasjere seg, så bør de også engasjere seg i Dota 2-spillinger eller League of Legends. Fordi jo mer kunnskap du som foreldre har om hva det faktisk går ut fra. Altså, min eldste sønn nå, han spiller Destiny og han med på Ride, og da vet jeg at hvis han skal ut på Ride, så han opptatt i 2 timer. Så jeg har respekt for det, for jeg vet hva det Ride innebærer. Så da kommer ikke jeg etter en halvtime og sier at nå skal du rydde rommet ditt, fordi jeg vet at jeg må vente da du er ferdig med det ride. Men når det gjelder å finne avhengig, altså, det ligger jo i, jeg skrev en kommentar om det en gang, at hvis du plukker opp en utrolig spennende bok, som du ikke klarer å legge fra deg, så er jo det positivt i en litteraturanmeldelse. Altså, denne boka er umulig å legge fra seg, det blir fremhevet som et kult trekk med en bok. Hvis du sier det om et spill, at det umulig å legge fra seg, så det et faresignal. Så jeg er litt var på akkurat den definisjonen der, fordi et morsomt spill jo et som du har lyst til å sitte med. Men de fare, altså, jeg klarer ikke å analysere det fra spill til spill, men det jo generelt faretrekk at hvis det går utover familie, venner, fritid, lekse og sånn, jeg tror du må ha det hengende over deg, i stedet for å ha en sånn skala på hvert spill om hvor farlig det er. Det er ikke gjennomførbart, tror jeg. Nei, og som kulturjournalister så er det også vanskelig for oss å gjøre en analyse av spillene vi spiller og tenke at det her må folk passe over, og det er uansett ikke noe som hører hjemme i en kvalitetsmessig anmeldelse av spillet, selv om man så klart kan trekke frem om hvorvidt det vanedannende eller ikke. Men det finnes både, altså, når jeg spiller spill, så tenker jeg at det finnes en positiv form for vanedannelse og en da mindre positiv, da når du bare er frustrert og du bare spiller mer fordi det er en slags
en tom opplevelse som du bare klikker videre på. Da synes ikke jeg det så moro, mens spill som Civilization, for de som kjenner det, hvor man sier at det vanedannende det at man alltid skal gå en runde videre, ikke sant? For hele spillet delt opp i runder. Da det på en måte, da det fordi jeg vet at det ligger noe mer i vente for spillet. Det derfor jeg klikker meg videre. Når det gjelder en spill som I forbindelse med foreldre og barn, så det helt klart at foreldre må være tydelige på grenser og slikt I forbindelse med spilling. Og være klar på at det å spille spill må aldri gå utover skolearbeid og sånne ting. Men da det også viktig at, at foreldrene gjør seg forstått med hva barna deres egentlig gjør, slik at man ikke gjør den bommerten og sier at du må save I online-spillet ditt. For det vet alle som spiller at det ikke mulig. Så det å skape en forståelse hos begge parter, det tror jeg viktig for å ha en fin, et fint samspill her. Sånn virket altså den fast telefonen. Nå har vi allerede spist opp veldig mye, men det var veldig fine innspill her. Altså, så siste spørsmål fra deg. Nei, den var ikke på. Hallo. Ja. Jeg Kristina Halvorsen fra Join Game og Spillpikene. Jeg har spørsmål hovedsakelig til Adrian, men Jan-Kado kan gjerne bidra. Jeg lurer på jenters rolle I e-sport, og det jeg har fått inntrykk av at de blir oversett når det gjelder sponsingsmuligheter. Når det gjelder? Sponsingsmuligheter, det å liksom få være på lag og det å liksom bli sponset nå. Mm. Ja, jenter, det ikke så mange jenter I e-sportbransjen, det sant, og det et problem. Men jeg synes det begynner å bli litt bedre. Vi har en av de beste StarCraft-spillerne som jente, faktisk. Og hun veldig populær. Og I Norge har vi prøvd, blant annet Gamers League, som en norsk klan, har prøvd å ha et eget kvinnelag I ulike spill og sånn. Men hva sponsoravtaler angår, så det ganske få spillere av begge kjønn egentlig, som blir sponset før de blir ordentlig gode og har vunnet noe, hvis ikke de blir plukket opp på et lag. Og det virker som om jenter ikke like interessert I å investere så mange timer I å bli skikkelig, skikkelig flinke I disse spillene. Så klart, det skjer, og det jenter som gjør det også. Men det et stort overvekt av gutter som virker som har ønske om å gjøre det her. Da. På samme måte som at drømmen om en Champions League-finale, selv om den står stert I mange jenter, også større hos gutter. Men jeg blir veldig glad den dagen jeg ser at det finnes toppspillere I League of Legends og Dota og alle de andre spillene som jenter også. Men som sagt, det ganske sjeldent at folk blir sponset fra før de blir store. I dag så det som regel du blir stor, og så blir du sponset I comment. Jeg tror vi sier tusen, tusen takk til dere der. Klapp. Kjempespennende. Dere skal få dataspillkopper, selvfølgelig, med beans og blomster, og så tar vi et kjapt kaffepåfyll. Da har vi 11 minutter på oss til det. Jeg håper det ny kaffe der, så da rekker vi å strekke litt på oss. Tusen takk skal dere ha igjen.